Velkommen til Visjon Norge denne mandagskvelden. Det blir en interessant kveld med spennende gjester, og hvor Midtøsten vil være i fokus. Og så er vi så takknemlige for det vi kan få lov til å forkynne gode nyheter til deg. Noe som vil oppmuntre deg, noe som vil hjelpe deg og styrke deg. Så dette blir en veldig god og spennende kveld. Noen av oss kommer fra Sørlandet i dag, og det har vekslet med regn, og så er det sludd, det kaller jeg sludder egentlig, og så snø når vi kom hit over, så været er skiftende. Men det er en som ikke skifter, og det er en som er stabil, det er en som sier «jeg er». Tenk du, evig presens, han var i går og i dag den samme ja til evig tid. Så evangeliet er like kraftfullt og like sterkt og har noe å gi oss alle i dag. Til frelse, til helse, og vi gleder oss over å se at Guds ord kommer til å ha fremgang i dag. Og du skal få møte gjestene senere, men før vi går videre i programmet, så kan jeg også nevne det at klokken 10 og litt utover, så er det slik at vi har Svein og Miriam som er med og leder forbønnstjenesten Linseth. Det vil være også da en spesiell forbønnstund. Vi kommer også sikkert til å be med mennesker også her når vi har det direkte programmet. Så velkommen da til en flott kveld hvor vi kan få lov til å glede oss og takke Gud for den nåde. Og fra denne kanalen som ikke slumrer og ikke sover, og som har vært igjennom utfordrende tider også i det siste, men Gud står bak og hjelper igjennom, og det er godt vi kan få være med og støtte, både med midler og i forbønn. Nå skal vi høre en sang før vi skal få høre Guds ord i kveld. Jeg vil dele et ord med deg i kveld som er fra Romerbrevet 1, 16 og 17. Romerbrevet er vel et teologisk mesterverk som Paulus fikk skrive, inspirert av Den hellige ånd, som omfatter og rommer så mye. Bibelen er jo et fantastisk mesterverk. Tenk du, fra Det gamle testamentet til Det nye, for i Det gamle testamentet også så ligger Det nye gjemt når åpenbaringens ånd, lyset fra Gud, kommer inn og forteller oss om hemmelighetene i Guds ord. Men når det gjelder Romerbrevet 1, 16 og 17, så proklamerer Paulus dette. «Jeg», sier han, «jeg skammer meg ikke ved evangeliet, for det er Guds kraft til frelse for hver den som tror, for jøde først, og så for greker. I det, altså evangeliet, åpenbares Guds rettferdighet av tro og til tro. Og den rettferdige skal leve av tro. Der proklamerer Paulus, «Jeg skammer meg ikke ved evangeliet». Paulus, som virkelig var en mørkemann før han kom til troen, han fnyste av trussel og mord, og gjorde han alt han kunne for å stoppe de kristne. Gikk inn i hjemmene, fikk dem ut, og ikke nok med det, men han fikk lov av yppersteprestene og lederne da, å dra helt til Damaskus, for der ville han ta tak i de kristne, men hadde hørt om at det var en spire eller vekkelse i denne gamle byen Damaskus. Og så dro han av gårde, og på veien, så før han kom til Damaskus, så møtte han Jesus. Og da hører han en røst, «Saul, Saul, hvorfor forfølger du meg? Det blir hardt for deg å stampe mot brodden.» Og da er det Paulus spør, «Hvem er du?» Og så kom denne beskjeden da, at han skulle få lov til å komme inn og gå til Jerusalem. Han bodde i en gate som heter Den Rette. Og han var blitt blind, det var lys, og timer rundt han også opplevde at det var jo noe helt spesielt som hadde skjedd. Og så var han i bønn og faste i 3 dager. Paulus ba, står det. Vel, han hadde bedt mye før, men jeg tror disse bønnene han bar nå var helt annerledes. Og så vet jeg at Ananias kom til han og ba for han. Han fikk syn igjen. Så ble han døpt i vann, så ble han døpt i Den hellige ånd. Og like etter så begynte han frimodig å forkynne evangeliet.
Ja, hvordan kunne han det, sier du? Jo, han hadde jo mye av Bibelen utenat. Sikkert nesten hele Toraen, de fem Mosebøkene. Og så ble det levende for han. Kanskje Jesajas 53 var det jeg. Han er såret for våre overtredelser, knust for våre misgjerninger. Straffen lå på han for at vi skulle ha fred, og ved hans sår har vi legedom. Men så møtte han motstand. De var jo så forundret, han som skulle kaste folk i fengsel, han skulle binde de kristne, står det i Bibelen, og føre dem tilbake til Jerusalem, ta med fangsten og få de kristne ut av funksjon. Og så forkynner han frimodig selv om Jesus Kristus, at han lever og oppstanden. Og så ville de jo drepe han også, og så ble han firt ned i en kurv og kom tilbake igjen til Jerusalem, hvor egentlig han som ble faren hans, da tok seg av han, Barnabas, fikk presentert han for apostlene på den tiden. Men når jeg tenkte på dette også, at jeg skammer meg ikke ved evangeliet, så har jeg bare lyst på ganske kort å ta det med på et møte i Damaskus som skjedde for noen år tilbake. Det var i en katolsk kirke, og det var slik at det var mange mennesker der, og det var slik at det var flyktninger, irakiske flyktninger, og tolken min som nådde meg til skuldrene, en liten kvinne, farmasøyt, men hun var faktisk den beste tolken jeg har hatt i Midtøsten. Og da det kom til det at jeg skulle fortelle og invitere hvor mange som ville ta imot Jesus Kristus, så var det ca. 70-80% som rakk opp handa si. Og så sier jeg til tolken at du må si det er bare de første gangen som skal komme til Jesus, som skal rekke opp handa. Ja da, så kom det igjen, men da ble det kanskje 80-90%. Og jeg sa det tredje gangen for å være sikker. Men det som viste seg da, det var jo at de fleste av dem hadde jo aldri hørt evangeliet. Tenk hvor mange ganger vi har hørt evangeliet, det gode budskap om nåde og frelse. Men det som var så spesielt ved dette møtet da, det var jo nettopp at Guds kjærlighetsstrøm kom og berørte oss alle. Mor og far kom med barna, alle som ble født på ny, helbredet. Denne Guds godhet overveldet oss. Mange av dem hadde jo dratt fra alt de eide, og irakerne på den tiden der, de måtte flykte fra alt de hadde, og hadde en ting igjen å begynne å stole på, det er Jesus Kristus. Og du som hører i kveld også, Guds kjærlighet er ute etter deg. Ikke med pisk og torne og vanskeligheter, men han er ute etter deg for at du skal få lov til å åpne hjertet ditt og få oppleve det å bli født på ny. Du vet jo det at det er bare en måte å komme inn i denne verden på, og det er å bli født. Og det er bare en måte å komme inn i Guds rike på også, og det blir født på ny. Invitere Jesus inn, du får erfare noe av himmelen i ditt liv. Tenk at Paulus kunne si, jeg skammer meg ikke ved evangeliet. Kanskje du er en hemmelig kristen. Kanskje du tror du ber aftenbønnen din så bra. Men skjønner du, en hemmelig kristen, den får ingen velsignelse av Guds kraft og nåde. For med hjertet tror vi til rettferdighet, og munnen bekjenner vi til frelse. Jesus er ute for å hjelpe deg i kveld. Og det var ikke noe rart at det siste Jesus sa til disiplene sine med et friluftsmøte på 500 mennesker på Oljeberget, Kristi himmelfartsdag, det siste han sa som brant i hjertet hans, som er noe for meg og for oss i dag, dere skal få kraft til å være mine vitner. Jerusalem, Judea, Samaria, like til jordens ende. Og han vil gi deg kraft, og han vil gi meg kraft hver eneste dag. Så må du komme ut av dette skjulte som du har, denne kampen som du kanskje også har hatt, med at du ikke våger å bekjenne Jesu navnet på jobben din, på skolen hvor du er, begynner å be til Gud om nåde. Når jeg kom til troen, så var jeg ikke frimodig. Det gikk uker før jeg begynte å bekjenne at Jesus var min frelser, og jeg jobbet sammen med en advokat i den tiden, og jeg måtte be igjen og igjen, nå må du hjelpe meg, Jesus. Og en dag, jeg husker det så godt som det skulle være i dag, en mandag morgen satte jeg meg ved siden av min venn der, og fortalte han at jeg hadde blitt en kristen, og jeg fortalte om både himmel og fortapelse. Vel, hvor viselig det var alt, det vet jeg ikke, men jeg fikk bekjent
heiste flagget, og Gud ute etter for å hjelpe deg i kveld og fylle deg med sin ånd, at du kan begynne å heise flagget. Fortelle andre, skjønner du, verdens beste budskap på evangeliet, kan vi kristne tie om det? Ja, vi går i kirker og bedhus, veldig bra. Men skjønner du det? The inner corner of Christianity, som T.L. Osborne sier, en kjent amerikansk forkynner, han jo død nå, er nemlig det at de kristne, du og jeg, kommer i funksjon. Pastoren, presten, vi alle, i hverdagen møter vi mennesker som er veldig åpne, og vi kan lede dem til Jesus der de er. Jesus var i synagogen bare en gang i uka, eller der hvor han var, så ledde han mennesker til Jesus, helbredet de syke. Og hvor han i dag? Jo, når du blir født på ny, så står det i skriftene, han bor ved troen i våre hjerter. Så noe for oss alle å bevege oss i av Guds kjærlighet og godhet, nettopp dette, og få lov til å bringe verdens beste budskap ut. Vi har tro på vekkelse i Norge. Vi har tro på vekkelse i Europa. Og Midtøsten, der begynte det. Og vi fikk evangeliet fra, og der vil det avsluttes også. Ja, og vi hører om vekkelsestider i Midtøsten, enkelte steder som jeg aldri har hørt om før jeg kom til troen på Jesus Kristus. Så det skjer store ting. Så kan vi bare gå til han som jeg siterte litt av, nettopp dette med å bli født på ny. Jesus sa det til Nikodemus. Han var en hemmelig kristen. Han trodde, men han var i et miljø som ikke var så enkelt. Men han kom. Heldigvis så kom han. Han kom om natten og begynner å ha forberedt sin tale. Ingen gjør de gjerninger du gjør, Jesus, uten at Gud er med deg. Da ser Jesus på ham med sine milde gode øyne. Nikodemus, du må bli født på ny. Og da gikk det klikk her oppe, skal jeg at det går med en mors liv, sa han. Og da fikk han høre dette budskapet, så høyt har Gud elsket verden, deg og meg, at han ga sin sønn den enbårne, for at hver dem som tror på han, ikke skal fortapes med en evig liv. Evangeliet er så enkelt, det er en gave. Han har gjort det, det er fullbrakt. Jeg skammer meg ikke ved evangeliet. Å, Jesus gir oss kraft og kjærlighet. Vi skammer oss ikke ved Jesus. Å nevne Jesu navnet, nevne hvor godt det er å få lov til å gå med han. Visst er det dager som er vanskelige, visst er det utfordringer, men gjennom alt så får vi lov til å stole på han. Så den proklamasjonen som Paulus hadde, som han fikk erfare selv, han som var en motstander, han kom og fikk erfare og proklamerte, «Jeg skammer meg ikke ved evangeliet, for evangeliet er Guds kraft til frelse i kveld, i dag, nå er han hos deg, så du kan få lov til å si, ja, Jesus, forny meg, jeg tar imot deg på nytt, eller gi meg da kraft, så jeg kan bekjenne ditt navn. Skal vi be om det? Det gjør vi. Herre, takk for du berører mennesker akkurat nå, og du hjelper dem som er hemmelige kristne, eller har så vanskelig for å komme med ditt navn på jobben, på skolen, eller blant naboene, ja, spesielt naboene våre. Takk, Herre, for du gir ny styrke og mot, så mange mennesker blir frelst i Jesu navn. Amen. Skal vi høre musikk? Det er en stor glede for meg og ønske Per og Sølvi Rønhovde velkommen til Visjon Norge i kveld. Velkommen, Sølvi. Takk skal du ha, Kjell. Velkommen, Per. Takk skal du ha, Kjell. Vi har jo kjent hverandre en god del år, og så fint at dere var hjemme nå fra Amman og kunne være med i dette programmet. Ja. Det så jeg frem til, og dere gjør jo en stor innsats der. Men Sølvi, vi må jo vite, hvor kommer du fra? Du er jo norsk. Ja, jeg er norsk. Ja. Jeg er lillestrømling, kaller vi det. Er det det, ja? De kommer fra Lillestrøm. Sier du det, ja? Ja, det er jo kjent litt med fotball, da. Ja. LSK, vet du. Så du har vokst opp der? Ja, jeg har det. Men når kom du til troen, da? Du, jeg har vært så heldig og vokst opp i et kristent hjem. Mamma og pappa frelst og besteforeldre og stor velsignelse det. Ja. Så jeg ble tatt med til menigheten fra jeg var litt av jente. Så pappa var søndagsskolelærer, så da måtte jo jeg være med. Så ja, og jeg tenker som så at i 11-årsalderen, da begynte jeg litt på sånn juniorleir og sånn. Så
Når jeg var 13 år, da tok jeg et bevisst valg om å følge Jesus. Da døpte jeg meg. Ja, så flott, da. Da var det meg og en venninne av meg. Det skulle være dåp, og da tenkte vi, nå gjør vi det. Ja, men det så er da flott. Var vi oppe og knakka på døra til pastoren, og så sa vi, nå har vi lyst til å døpe oss. Ja, vet dere hva dere gjør da, jenter, sa han da. Ja. Og det visste vi. Ja. Ja. Så jeg har alltid trodd på Jesus. Så dåpen er jo egentlig en av de sterkeste trosbekjennelser vi gjør, at vi bekjenner at vi tror han døde på kors for oss å stå opp. Per, ja. Du har vært en kristen i mange år, du også. Ja, jeg har det. Det blir nesten litt sånn som Sølvi sier. Er det? Vokste opp i... tatt med på både søndagsskole og møter og vokste opp på den måten, og kom jo til et punkt i, jeg tror jeg var rundt 15, når jeg var på en leir, juniorleir i regi av Tabernakle Bergen. Den gangen Tabernakle Bergen. Og jeg tok et standpunkt at det var dette jeg ville. Og, ja. Var det på en leir ute på en av disse holmene da, eller? Du, det var på et sted som het Fammestad. Fammestad, ja. Ja. Jeg husker jeg var en gang, eller kanskje et par ganger underviste på en sånn leir der, og da husker jeg det. Takk for maten, den var god. Vi er alle mette nå. Det er liksom sitter de med enda. Det eneste bergenske jeg kan. Men du er jo veldig avslepet da. Ja, du vet, de kaller jo meg for skapergenser da. Ja, det ville jeg ha sagt også. Ja, for jeg flyttet til Oslo når jeg var 19 år, og... la egentlig om uten å tenke meg så mye om, og siden så har det blitt sånn. Ja. Men Gud har jo brukt dere mye, fordi at du fikk jo et kall når det gjelder omsorgsskolen, Sølvi. Ja. Kan ikke du fortelle litt grann om det? Jo, selv om jeg hadde det veldig godt i barndom og ungdom og sånn, så ble det en del av årene mine i litt mer voksen alder, som jeg opplevde en del vonde ting. Så jeg fikk mye sår på sjelen min, og veldig skadeskutt egentlig. Og når jeg kom opp i midten av 30-årene, så da ledet egentlig Gud meg til å ta et år på bibelskole. Da hadde jeg ropt til Gud om hjelp, altså, og da satt jeg hjemme i menigheten, og så var det noen som snakket om at de hadde gått på bibelskole, og da kjente jeg Guds tiltale som sa til meg, Sølvi, det er det du skal gjøre nå. Mm. Og den bibelskolen var faktisk på Salem på Lørnskog. Så jeg har lært liksom den veien at det å være lydig når Gud taler. Så jeg kjente den natta etter det møtet jeg hadde fått den tiltalen på en måte, så jeg sov ikke. Så jeg må bare kontakte de der oppe på Lørnskog. Og jeg gjorde det, og så fikk jeg lov å begynne der. Og for meg så var det utrolig godt å komme i et fellesskap, sitte på skolebenken, fylle meg med Guds ord. Ja. Og så var det en dag jeg satt i klasserommet alene faktisk, for det var friminutt, og så satt jeg og takket Jesus for at han hadde ført meg til bibelskolen. Takket for hans nåde mot meg og hans godhet mot meg. Så begynte jeg å tenke så mange jeg kjenner liksom, som kunne ha trengt dette. Og da kjente jeg plutselig Guds stemme som sier, Sølvi, gjør noe med det. Så jeg tenkte, gjør noe med det? Hva da? Hva skal jeg gjøre noe med? Så kom setningen, jeg vil at du skal legge til rette for et sted som mennesket kan komme og få hjelp. Ja, så flott da. Og det blir jo litt sånn det han har erfart selv, så kan være med og så hjelpe andre. Ja. Og dette var jo på midten av 90-tallet da. Du snakker sikkert en god del i kveld. Ja. I vanskelighet og utfordringer i livet byr på mange ting, og mange mennesker har sår. Ja. Men jeg har i hvert fall erfart det at så lenge man holder seg til Jesus, altså hvis man tar det valget og holder seg til Jesus, så la han få lov oss å jobbe med oss. Så vet du at Jesus han helbreder de sønderknuste hjerter. For mitt hjerte var sønderknust. Jeg kunne ikke bli fortalt at jeg elsker deg engang, for ordet elsker greide jeg ikke å høre. Nei. Men Gud helbreda det også. Ja. Så det var jo helt fantastisk. Så det var liksom starten på min legedomsprosess. Den varte egentlig flere år da, men... Men i 2000, dette var midten av 90-tallet, og i 2002 så startet vi faktisk opp omsorgsskolen i Filadelfia Vennesla, som var en bibelskole med fokus på indre legedom. Mm. Men Per, hvordan kom du deg inn i dette her? Sprengte du på når du så den der fine dama? Hvordan klarte du det? Ja, du vet, hvis jeg skal gå litt tilbake, jeg også, så fikk jeg et misjonskall når jeg var 15-16 år gammel. Men jeg kom egentlig aldri ut i det kallet Gud hadde gitt meg.
på grund av dumme valg. Og når dette med omsorgsskolen startet I Sølvi sitt hjerte, så begynte noe å skje I mitt hjerte også. Og Gud kom egentlig til meg og sa at du skal være sammen med Sølvi. Dere skal stå sammen om dette. Men så tenkte jeg, jeg skal ikke si noe til Sølvi om dette. At Gud allerede hadde vært hos meg. Men når hun en dag kom og spurte, så sier jeg, ja, sier jeg, jeg klar. Gud har allerede vært her. Så vi visste egentlig at vi skulle gå inn I dette sammen, og stå I det kallet sammen. Så den omsorgsskolen begynte I 2002. Ja. Men dere, dere har jo drevet den skolen I ganske mange år. Dere har jo hjulpet veldig mange mennesker. Hvor mange var det I det første kullet blant? Jeg husker det var det første året. Da tror jeg vi startet med 12 elever. Ja. Og så hadde vi dem, på det meste hadde vi 35 elever. Mm. Så det var sånn noen og 20-25 per år, men vi holdt jo på, ja vi var jo med og startet det 14 året da, før vi gikk videre I livet. Så det var til noen år. Ja. Og var det slik også på skolen at noen kunne gå flere år, eller? Ja, altså vi hadde jo etter hvert en godkjenning, altså gjennom menighetsbibelskolen I Sandefjord. Mm. Og dermed så fikk vi en mulighet til at folk kunne gå deltid over to år, og vi lot dem også gå heltid over to år. Ja. Og mange trengte de to årene. For en legedomsprosess ikke et knips med fingeren. Det en prosess som folk må gå igjennom, og for noen så var det viktig å få lov til å fullføre prosessen ved å gå de to årene. Ja, det kan jeg godt forstå. Ja. Det litt interessant når man leser Jesaias 61, hvor Jesus sier at Herrens ånd over meg, han har salvet meg til å forkynne evangeliet. Det var men det neste trekk var for å helbrede de sønderknuste hjerter. Yes. Det Guds hjerte. Ja, som har det vondt. Mm. Jeg nevnte bare denne biten fra Damaskus, og det vet jo dere når vi kommer senere tilbake igjen med alle de menneskene dere også omgås med. Mm. Hvor mange som har det så traume. Og har det så vondt. Ja. Men for å oppleve Jesus og en ny tid. Mm. Så hvor mange år drev dere I den skolen? Vi var med og startet det 14. Året, og så overlot vi det til... Ja, det var Terje Hystad som kom inn til Philadelphia da, og overtok skolen. Men etter det året så ble faktisk konsesjonen flyttet ned til Philadelphia Kristiansand, så de oppegående... Der nede enda da. Mm. Men da det mange hundre som har fått møte Jesus gjennom dere og blitt oppreist. Nå det oppreist. Ungdommer som hos... Og få møte noen igjen som ser er bevart og I vekst. Ja, ja. Det er verdt å leve og satse og på det. Ja. Vi har mange ganger sagt at det var egentlig bonusen og lønningen vår å se mennesker som kom ut I frihet. Ja. Ja, virkelig. Ja, det flott. Mm. Før vi går videre så skal vi høre litt musikk. Det jo I det fjerde året dere går inn I nå, ved at dere arbeider I Amman. Mm. Men Per, hvordan var det du kom inn på det? Hoppet du rett inn I Amman, eller hva var det som, skjedde? Nei, jeg skal ta en kort historie på det. Min pastor I Philadelphia Vennsla, Gunnar Jeppstøl, han kalte meg inn på kontoret en dag. I 2006. Og så sier han til meg det at du, det en gruppe med folk som skal på tur til Midtøsten, sa han. Blant annet så skal Kjell Haltorp være reiseleder, så jeg tror du skal være med på den, sa han til meg. Nei, sa jeg, og så gikk jeg. Det var kontant, det. Det var kontant. Det var kontant på all. Og så I det jeg går ut av kontoret, så sier Gunnar det at du kan jo det minste gå hjem og be over det, da, sa han. Ja. Så gikk det et par, tre dager, og så begynte ting å skje I hjertet mitt I forhold til det kallet Gud ga meg når jeg var 15-16. Ja. Og Gud angrer ikke sitt kall. Nei. Så
jeg kom tilbake til Gunnar, og så sier jeg det at du, jeg må nok innrømme det, sier jeg, at jeg sier ja, jeg skal være med. Så det var faktisk starten, og første turen jeg var med deg og det teamet som var med oss den gangen til Jordan og Israel. Ja. Var det der vi dro første gangen, ja? Ja. Ja. Ja, men så bra da. Det godt å lytte inn den hellige ånd. Det er det. Ja, det er sikkert. Men Sølvi, hvordan reagerte du da når han begynte å nevne misjon? Du vet jo at jeg visste når jeg gifta meg med Per at han hadde et kall til misjon som han aldri hadde kommet ut i. Selv om han så på det med omsorgsskolen som en ny mulighet, så visste jeg det lå noe annet inn i hjertet hans. Ja. Så når han reiste da første gangen sammen med deg, så bare velsignet jeg han til det. Men så ble det jo mange turer, du tok den jo med meg hele tiden. Så jeg tenkte, da må kanskje jeg finne noen andre å drive omsorgsskolen sammen med. For det var, okay, han prøvde jo å reise når det var litt skolefri, og når det var påsketurer og litt forskjellige sånne ting. Da. Men jeg begynte å tenke på, ok, da får han drive misjon, og så må han være fri til å reise, for det kjente jeg. Jeg vil ikke stoppe han i å reise i det kallet, for det unnte jeg til å gjøre. Så da tenkte jeg, da må jeg jo bare stå fortsatt i omsorgsskolen, og så få noen med meg. Ja, vi reiste vel jeg jobbet jo også i Albania og Makedonia, men nå blir mye av fokuset på Midtøsten. Mm. Og vi reiste vel en 2-3-4 ganger i året der. Ja, vi var på en 3-4 turer i året. Ja. Vi hadde jo opparbeidet et nettverk av menigheter og ledere. Så. Ja. Så jeg var vel med på turer både til... Vi var i Libanon, og vi var i Syria, og vi var i Jordan, og i Israel, og i Tyrkia. Ja. Det var sånne rundturer vi tok. Ja. Ja. Kjørte mye bil da. Ja, det var det. Du kan godt være guide der. Ja, jeg kan være guide nå. Ja. Jeg kan det. Og møtte menigheter og fikk være med og hjelpe dem. Mm. Så kom jo da det som... Det er jo så, jeg har jo hørt ditt vitnesbyrd, Sølvi, men det er jo gripende. Kan ikke du fortelle ditt hvordan det hele begynte at dere flyttet til Jordan? Mm. Ja, det var faktisk i 2009, så skulle det være en konferanse da, i Amman, og så var vi vel over til Jerusalem etterpå. Mm. Så sier Per, har du ikke lyst til å være med? Og da var jeg litt samme som han, at nei, det er ikke noe for meg, liksom. Men så sier han, ja, men jeg tror det var påskehelg. Så sa han, nå er det jo fri og sånn, og så skal vi jo kose oss litt. Vi kan jo dra ned og bade litt og sånn. Jeg sier jo ikke nei takk hvis jeg får litt sol på kroppen nei. Og sånn. Så tenkte jeg, ok, da er det en litt sånn ferietur og opplevelsestur da. Men du vet at det første møtet jeg satt i der i menigheten av mannen, så kjente jeg det begynte å skje noe på innsida her. Så jeg måtte rett og slett gå ut ifra møtet før det var ferdig. Så satt jeg meg på trappa der helt alene. Så begynte jeg, det var utrolig masse inntrykk, ikke sant? En helt ny kultur, nye mennesker. Helt totalt for hva jeg var vant til. Så der satt jeg og prøvde å tenke litt, hva skjer med meg nå? Ja. Og så kom det en liten jente bort til meg. Hun var 9 år den gangen. Så satt jeg seg ved siden av meg på trappa, så ser hun på meg og så sier hun, I love you. Og da talte Gud til meg. Ja. Med det verset som å elske Herren av hele ditt hjerte og hele din sjel og all din forstand. Og så skal du elske de neste som deg selv. Og da tok hun meg i, tilbake til min legedomsprosess. Ja. Fordi jeg i min prosess så trengte jeg å få et nytt gudsbilde. For det var litt sånn i pinsen at det var litt sånn pekefinger, så jeg var egentlig litt redd Gud, ja. Ja. Redd at jeg skulle gjøre noe, jeg gjorde noe feil, at han skulle liksom, ja, nå var du ikke snill jente, Sølvi. Altså, det var litt den der, ja. Men jeg kunne få lov å oppleve, i min legedomsprosess, så fikk jeg lov å oppleve Gud som min far. Mm. Og så hadde han helbredet hjertet mitt. Så jeg kunne elske igjen. Ja. Og når liksom det gikk litt til Rivi, Sølvi, nå ser du meg som far, nå har jeg lekt hjertet ditt. Mm. Og nå kan du elske deg selv, og så kan du elske de neste som deg selv, og jeg vil du skal elske dette folket. Ja. Så han ga meg egentlig et kall på trappa der.
Men jeg skjønte nok ikke hvor alvorlig det skulle bli da i 2009. Nei. Men at det skjedde noe der, det var starten på min prosess. Så gikk det jo, vi reiste jo hjem igjen og fortsatte skolen. Per reiste, jeg var i skolen. Så fikk jeg jo også være med noen turer sammen med dere. Og så begynte det å bli litt alvorlig, for jeg kjente at det trykket mer og mer på å komme ned til Jordan på full tid. Og det kjente vi vel begge to. Og så kjente jeg faktisk at Gud begynte å ta det kallet om omsorgsskolen sånn liksom forsiktig vekk fra meg. Så det ble liksom sånn en naturlig prosess at jeg kunne få liksom fullføre det, og så var det noe nytt. Men jeg hadde jo en drøss av, jeg skal si, hvorfor meg, altså hva kan jeg gjøre? Ikke har jeg noe utdannelse, ikke kan jeg arabisk, jeg kunne jo knapt engelsk, ikke sant? Så jeg hadde jo masse sånn der, Sølvi kan ikke reise for ikke kan ha det, ikke kan ha det. Hun hadde masse checkpoint på det, hva hun ikke kunne. Og så kjente jeg bare, det var faktisk jeg som sa til meg, men Sølvi, arma dine. Ja. Når du legger arma dine rundt mennesker, så skal du få lov til å kjenne Guds kjærlighet. Mm. Og det er et bibelvers her som jeg har egentlig lyst til å lese to linjer fra. Det er fra, ja. Det er fra 1. Johannes, og det er i kapittel 4, så står det, dersom vi elsker hverandre, bor Gud i oss, og vi blir videreformidlere av hans kjærlighet, står det. Ja. Videreformidlere av hans kjærlighet. Mm. Men så tenkte jeg at jeg må jo ha noen bekreftelse på, for vi skulle si opp jobber, altså god inntekt. Ok, vi har huset vårt vi bor i, hva gjør vi? Vi er jo ikke unge lenger, jeg har jo passert 60 liksom, så ja, det var noen, jeg måtte ha noen bekreftelse, så jeg sa, hvis dette er din vilje, Gud, så må du virkelig bekrefte. Jeg skjønner at dette er virkelig. Jeg husker når vi startet omsorgsskolen, så kjente jeg Gud sa til meg at salme 23 skal være din arbeidskontrakt. Herren er min hyrde, skal aldri mangle noen ting. Og Gud minnet meg litt på den igjen, at vi har ikke tatt fra den kontrakten. Men vi måtte jo sjekke med pastoren om han ville ha oss der nede, og det sa han ja til. Men så var vi på et møte i Grimstad, Kjell. Hvor pastoren fra Amman også var der, og så skulle du opp og så presentere teamet ditt. Og så i det du reiser deg opp, så taler Gud til meg, så sier han, Sølvi, nå får du en bekreftelse på det du har spurt om. Og når den setningen var sagt, så snudde du deg tvert om, og så ba du Per og meg komme ut fra benkeraden, og så profeterte du over oss. Og så sa du at nå må dere frigjøre dere fra omsorgsskolen, og så må dere være klare til misjon. Om 1,5 år må dere være klare. Og det tok jeg som en sånn bekreftelse, at da begynte vi seriøst. Så tenkte jeg, ok, da får jeg reise, selv om jeg føler at jeg omtrent mangler alt jeg skulle ha hatt for å reise. Og den prosessen tok akkurat 1,5 år, når vi tok og satte våre bein på Jordans jord, så var det gått akkurat 1,5 år. Ja, det er jo et sterkt vitnesbyrd om hvordan Gud, og nettopp dette med hindringer, jeg kjenner når jeg snakker med dere nå, at det er mennesker som sitter med slik et kall som blir vekt opp igjen. Og vi kan ta det litt senere, vi skal ha litt grann mer musikk. Når vi begynte å reise sammen, Per, så i Reach a Nation, så vi har jo, kunne jo skrive mange bøker, gjennom de opplevelsene vi har hatt. Ja, vi kunne skrevet mange bøker. Ja, det kunne vi gjort av opplevelser. Og vi har møtt mange typer av mennesker i både høy og lav posisjon. Ja. Og vi har kanskje noen bilder som... Ja, vi har jo, jeg synes spesielt når vi møtte den Grand Mufti, altså han som er... muslimernes høyeste leder i Damaskus. Ja. Hvor du sitter egentlig og gir ned bok fra Arendal. Ja, det stemmer. Og så husker jeg du spurte om hans relasjon til Jesus. Ja. Og da svarte han, Jesus er for alle. Ja.
Altså, det overrasket meg så veldig, for han preket til meg også, skjønner du? Yes. Du husker det? Jeg husker det. Han sa, Jesus er ikke katolikk, sa han. Nei. Og han er ikke protestant, sa han. Nei. Og vet du, du blir jo så overrasket, det han mente at Jesus var for alle. Mm. Ja. Og så gjorde han noe mer, han inviterte jo... Ja, det var jo den vi nesten ble mest overrasket over, for han inviterte deg jo til å komme i den store moskeen i Damaskus og preke. Ja. Så jeg får si litt sånn menneskelig visdom, så var det best vi ikke dro, men, men det gjorde han faktisk. Ja, og hadde vi vært der, så hadde vi bare løftet opp Jesus. Vi er oss selv, vi har jo verdens beste budskap. Ja. Så som jeg begynte med i dag, vi skammer oss ikke ved evangeliet, selv om det enkelte ganger kan koste litt på å frembære det. Ja. Så har vi jo den reisa hvor du havna i fengsel i Jordan, da. Ja, jeg har vært en fengselsfugl et par ganger. Her er vel et bilde av når du går ut i politigården og vi venter på hva sier dommeren. Ja, akkurat. Og, så du er jo fortsatt ikke muligheten å komme dit. Nei. Men det var jo en farlig bok, da. Ja. Altså, den der på arabisk, den er farlig. Den har jo vunnet mange mennesker. Ja. Og det som var, det er jo det at det er jo en god del korrupsjon. Ja. Og du var jo med første gangen jeg ble arrestert. Yes. Og hvor dommeren satte meg fri. Ja. Og politisjefen sa, bli med hjem og spise middag sammen. Ja, spise middag sammen. Men de hadde ikke slettet ut, for de ville ha penger. Ja. Og neste gang så var det mer alvorlig. Det var ingen koselig sak, men det er jo så godt vi kan få lov til å virke for evangeliet. Mm. Og at dere da har bosatt dere der nede, og det er jo en utrolig sterk ting som skjer i i menigheten i Amman. Jeg har lyst til at de skal få se et bilde til. Ja. Og det kom jo noe positivt ut av den første fengslingsmøtet ditt da. Ja. Og det var jo at vi kom i kontakt med den norske ambassadør Petter Ølberg. Ja, det stemmer. Og vi var på ambassaden hos han. Ja. Og i det momentet så skulle jo det bygget som vi bor i Amman i dag åpnes. Ja. Og vi inviterte han til å komme og åpne det, og han sa ja. Mm. Så han kom med sin kone og to barn og var med å klippe snora i en høytidlig åpning av det bygget, og var med på møte som vi hadde, og delte en hilsen. Det er helt fantastisk, synes jeg. Ja, en flott familie. Ja. Og vi var jo oppe hos han i ambassaden og ba der, og en sånn en åpenhet. Så det er... evangeliet er så aktuelt for alle mennesker. Ja, det. Og jeg tenker på det også nå når vi skal be for politikerne. Vi er også at de må få lov til å møte Jesus som sin frelser, for vi trenger det alle sammen. Vi er mennesker alle sammen som trenger den samme nåde. Ja. Og det er bare en vei til Gud, og det er Jesus. Ja. Det bryter jo alle andre religioner til side. Mm. Når Jesus sier selv, jeg er veien. Ja. Ikke veiene. Så han bryter alt, og derfor er han en nøkkel. Ja, Per, det var interessant. Det var ikke så interessant å være i fengsel, da. Men, altså det, men jeg ville jo tilbake igjen der, holdt jeg på å si. For det ble jo, jeg kan jo ikke fortelle alle det når jeg var der nede. Ja. Men det ble jo en, Gud virka jo der, ikke sant, der vi er. Og dagen etterpå, det var jo et mirakel at jeg kom ut på natta der, og den første som tok kontakt var jo VG, og det ble jo... Men det var jo fordi at hele kristenenheten mye ba for meg. Jeg husker du fortalte om når du lå i den fengselscella, og lå og ba, og fangene som lå ved siden av deg, eller satt i cella ved siden av, de hysjet på hverandre, for Mr. Chell is praying. Ja. Ja, da, og de, vet du, de la jo ut teppene sine også, disse muslimene. Så, ja. Men Per, videre så har vi jo fått virket med dette at vi tenkte jo på, og begynte også en bibelskole i Damaskus. Ja, vi gjorde det. Og Damaskus, det var jo et veldig bra sted å komme til før krigen startet. Vi har jo en kontakt der som jeg vil i hvert fall kalle for en helt. Ja, Emil er en helt. Og han har vært trofast og bodd i byen.
i alle disse 7 årene hvor det har vært krig. Hele sin familie. Hele familien, 4 barn. Hadde bønnemøte hjemme i leiligheten sin klokka 6 om morgenen. Ja. Midt mens bombene de falt, så var han der. Så jeg ser nå, viser de bilder fra bibelskolen. Ja, vi kan ta det senere. Ja. Men det jeg også vil si, jeg husker jo Emil, han ble forhørt 50 ganger av sikkerhetspolitiet, ja, år etter år. Ja. Og så bomba de hele det sikkerhetspolitikvartalet. Yes. Så alle, så jeg er fri, sa han. Ja, ja. Alle papirer og alle files på data, alt var slettet. Ja. Ja. Så han var happy for det. Ja. Ja. Nei, det er mange helter der nede. Ja. Og vi kan kanskje, når vi først er inne på Syria i dag, så hører vi jo rapporter, Per, som vi aldri har hørt om før. Ja. Nemlig det at det er ikke bare tusener som blir frelst, men det er 10 000 som kommer til troen. Ja. Mange martyrer. Mm. Og, men det er også, de er så frimodige, de kristne der, at når vi hører det, så må vi bare takke Gud. Så i mange steder i Midtøsten i dag, så er det vekkelse. I media, vanlige media, får ikke høre det, men vi får rapporter og har kontakter. Vi har jo en dame oppe i Aleppo, hvis vi har tid til å si den. Ja, det er en helt. Ja. Under krigen så sendte han 4 brev til president Assad, hvor hun oppfordrer han til å oppføre seg ordentlig og være en rettferdig leder. Mm. Og han svarte henne på alle 4 breva. Og for å gjøre historien kort, så ble jo hennes, hun var jo pastor i Aleppo, og hennes kirke ble bomba. Mm. Men nå på slutten av krigen så har president Assad gitt henne eiendom, så hun skal få bygge opp en ny kirke. Ja, det er så bra. Og det kommer fra presidenten selv. Fordi at hun er frimodig. Yes. Vi kan også kort også nevne den konferansen jeg hadde for litt over et år tilbake i Beirut. Yes. Hvor vi hadde innen 80 stykker ledere fra Syria. Mm. Hvor vi kunne møte dem i kjærlighet, få bo på et ordentlig sted, være sammen. Ja. Mm. Og det å merke den kjærligheten av den hellige ånd som var der. Det var jo folk der som fra samme by som ikke hadde møtt hverandre under krigen. Ja, kom de dit og fikk se hverandre. Fra Homs og Damaskus kom de. Aleppo er jo en by på 3-4 millioner, hvor 2/3 er blitt bombet. Ja. Så det er flott at vi kan få lov til å be og stå sammen, og når du hører det i kveld, også be for Midtøsten, ikke minst for Syria, for at den vekkelsen som har begynt der, den kommer til å øke på. Nå skal vi ha over til, det er vel mer musikk, og så er det reklame. Ja, Per, dere er midt oppe i flyktningestrømmen. Ja, vi er det. Av tusenvis. Og vi har jo noen bilder. Vi kunne jo ha fortsatt i flere kvelder her. Men det som ligger på deres hjerte. Ja, vi har jo noen bilder her av syrere som det er millioner av i Jordan. Ja. Og vi har vel holdt på nå, i 7 år har de holdt på å komme til kirka for å få hjelp. Se bare på det bildet der med kvinnene ja, som kommer. Det er jo et under, vil jeg si, at et menighetslokale fylles med muslimer 2 ganger i måneden. Du bruker nesten et lite ord. Det er jo et mirakel. Ja, det er utrolig altså. Ja. For du vet hvordan det var for 8 år tilbake. Ja, ja. Du husker den ene dama som kom inn, som pastoren trodde var spion. Ja. Spion. Ja. Og nå kommer de etter krigen. Og vi holder på fortsatt. Jeg sier, Per, de 55 år jeg har vært forkynner, så det jeg ser i Midtøsten i dag er det sterkeste jeg har sett. Ja. Altså. Ja. For det er bare Gud som kan gjøre det. For du vet jo det du også, at kristne var der og muslimer, de hadde ikke noe tro. Nei, så vi snakket jo om det flere ganger i alle de årene. Ja. Ja. De var jo skeptiske, vet du. Fordi at å slippe muslimer inn i kirka, det hadde jo ikke skjedd før. Nei. Og nå rauser det på med tusenvis rundt omkring i både i Jordan og i andre land som har syriske flyktninger. Og vi har jo også irakiske flyktninger, så jeg har vel et par bilder av irakiske flyktninger også. Og vi har totalt 600 familier av irakere, og vi har 275
omvendt. 600 syriske, 275 irakiske familier. Mm. Så hvis vi på en måte sier antall med barn, og, så er det nesten 5000 mennesker ja. Som får hjelp gjennom kirka ja. Per måned. Kan du tenke deg? Et budsjett på $225,000 i året. Ja. Ja. Og dette har holdt på nå i 7 år. Ja. Så vil du se, vi trenger, in Rage Nation, trenger vi både hjelp og support. Ja. Mm. Det er en, at... Ja, men det er stort å få være med. Det er det, og det som kanskje jeg synes var det sterkeste til å begynne med når vi møtte disse kvinnene, mm. når Sølvi delte her om armene sine, ja. Det kan, du kan jo fortelle det selv, om hvordan når kvinnene kom og du skulle hilse på dem. Og ja, nei, du vet, de er ikke vant til å få klem de. Nei. De er ikke vant til kjærlighet. Kvinnene har så lite verdi at de... Ja, ingen betyr ingenting, liksom, så det var ikke verdt å få noen ting. Så, så det var disse armene da. Ja. Kunne få lov å legge rundt dem og gi dem en klem. Og, ja. Jeg husker nå før jul, så han, lederen for syrerne, han hadde en idé at du så den svære salen med alle de kvinnene. Vi var 4 stykker som stilte oss opp, og så sier han, er det noen av dere som har lyst til å bli omfavnet av Guds kjærlighet, komme frem og så få en klem? Ja. Så var det da, så de 300, de stod i kø ja. For å så få den klemmen. Og det er liksom noen som bare klinger seg til deg, de liksom holder så hardt som de bare ja. Kan, fordi de også får litt rann kjærlighet, liksom. Ja. Så det er en stor nød. Under krig, under bomber, ja. Ja. Forkastelse. Ja. Har du noen flere? Det er jo bilder der da. Ja. Fra, og du vi får lov å forkynne Jesus. Jeg, ja. Har bare, ja, jeg har bare Jesus, ja. Ja. Men det er bra nok det, tror vi. Det er veldig bra det. Det er det jeg forkynner, vet du. Så det er, liksom, det er sånn her, Jesus vårt håp, det tror jeg preket om der. Ja. Og de lytter. Og det flotte er at når vi er ferdige med å gi dem evangeliet, så sier vi, hvis dere har lyst til å ta imot Jesus, eller bli bedt for, så reis dere opp og... 80% av alle kvinnene da reiser seg opp, og tårer triller ut, og det er veldig sterkt. De trenger masse kjærlighet. Jeg tror vi skal få noen bilder fra Bibelskolen, for tiden går veldig fort for oss her. Om vi kan ta det. For det er det som har ligget på hjertet, da, at vi skulle begynne Bibelskole i Amman. Ja. Og hva har skjedd? Vi fikk jo muligheten til å starte i september i fjor, og vi startet med 43 elever. Ja. Helt fantastisk. 95% av dem er flyktninger. De fleste av dem er irakere, men vi har også tidligere muslimer, vi har tenåringer, så det er en fantastisk flott gjeng, og vi har lærere som kommer fra Norge, som gir av tid og krefter og økonomi og kommer ned og er med og underviser. Og vi har holdt på, hadde 3 måneder i høst. Fantastisk høst med folk som ble åndstøpt, folk som ble helbreda, folk som ble satt fri. Altså det var bølge på bølge av Guds godhet og nåde hver eneste dag. Så når vi dro hjem nå til jul, så vi var, det ble litt sånn wow. Var det virkelig dette? Ja. Men det er jo flott hvilken tjeneste dere har gått inn i. Ferdiglagte gjerninger, det bare øker på. Ja. Jeg var sammen med Håkon Fagervik på lørdag. Han underviste i Grimstad. Denne gudsmannen. Og da han begynner å nevne Bibelskolen i Amman, for han har vært der nede, så begynner han bare å gråte. Og tårer rører ved han. Ja. Fordi der møter jo mennesker som har mistet alt. Og så forteller han en av timene hvor Guds kjærlighet igjen kom med og forandret mennesker til helbredelse, til åndsdåp. Så fint at vi kan få lov til å ha med det. Ja. Og igjen så går vi ut med det at vi trenger forbedre i Reach a Nation og støtte. Det, vi er nødt for oss å gi dem litt til å komme på skolen, fordi at disse flyktningene, for de trenger jo mat. Ja. De har jo, det var kanskje den største utfordringen som pastoren der nede så. Hvordan skal vi greie å samle dem på dagtid? Ja. For de er jo avhengig av kanskje å gå rundt og prøve å skaffe noe til familiens livsopphold. Så vi har velsignet dem økonomisk. De får transport til og fra. De får mat. Og det er klart, det koster penger. Midtøsten, eller Jordan, er ikke noe lavkostland. Nei. Det er et dyrt land å leve i. Så det koster penger.
Så nå reiser dere snart ned igjen og skal begynne med det andre skoleåret. Så spennende da. Ja. Men i Reach Nations hjerte, og for å si mitt hjerte da, så er det jo også dette vi kommer til å ha flere bibelskoler. Og neste trinn håper vi å ha i Aleppo. Og vi ser også Damaskus. Vi begynte jo der, men på grunn av krigen. Og nettopp det å utruste mennesker. Ja. Så bra at dere er lydige og går. Og dere er jo, som jeg sier, når jeg tenker på dere og ber for dere, at dere er midt i smørøyet med kjærlighet og omsorg. Og så jobber vi midt i menigheten med Khalil der. Og hvilken velsignelse menigheten får også. Ja. De er jo så takknemlige fordi at alle som kommer og bidrar som lærere, de velsigner jo menigheten også. De blir jo en del av fellesskapet i menigheten, møter. Så Khalil han ga veldig uttrykk for takknemlighet for den velsignelsen som menigheten får gjennom Bibelskolen. Det er ikke bare elevene, men menigheten også. Ja. Jeg sier vi sender bare de beste. Yes, og det er jo det vi gjør. De beste er der, og så sender vi de beste. Hvis jeg kan bare få si en setning. Ja. Vet du, vi er så velsignet fordi vi møter mennesker som har sett Jesus. Ja. Og det er sterkt. Ja. For Jesus, han møter disse her, spesielt både syrere og irakere, de kommer med et vitnesbyrd. Kan ikke nevne denne muslimen, det var det Håkon nevnte, denne kvinnen. Ja. En av jentene våre er midten av 20-årene og er gift og har en gutt. Hun kom til kjerka inn i det hjelpearbeidet som vi har fortalt om, og så begynte hun liksom å ville vite mer, og så plutselig en dag hjemme så opplever hun at Jesus kommer og i møte med ham i rommet. Jenta har prøvd å ta livet sitt 9 ganger, men det har ikke lykkes 9 ganger, for du har det så tøft. Og så kommer hun til bibelskolen, da begynner på bibelskolen, får bibel og leser bibelen ut på 6 uker. Ja. For mannen er borte hele dagen, så men hun er der, og hvis mannen får vite at hun er aktiv med på bibelskolen, så kan hun bøte med livet. Ja. Og så de er seriøse i det de gjør, for det er ikke bare henne, det er flere som er der og vet at de kan bli forfulgt, og noen har blitt forfulgt og prøvd å bli tatt livet av familie. Men de har valgt, for de sier, vi har sett Jesus, vi kan ikke gå bort ifra hva vi har sett og hørt. Så det er klart at de offrer alt, men der er velsignelsen også. Altså. Og så var det en dame der som ble nevnt. Jeg kom jo ikke inn i Jordan enda, på grunn av dette med bøkene. Mm. Men det som da skjedde, det var jo det at denne kvinnen møtte Jesus, og så ble mannen også frelst. Ja. Men dette ekteparet var jo ikke noe hvem som helst, eller, fordi de har vært nære medarbeidere til Saddam Hussein. Stemmer. De har vært hans høyre hånd, faktisk. Ja. Og så kom jo han til Khalil, og han kom jo til troen. Men hva var spørsmålet? Husker dere det? Eller hva? Ja, men du trenger vel å se Jesus, du? Ja. Nei, det behøver jeg ikke, sant? Fordi at kona mi har møtt ham. Ja, fordi at jeg har møtt Jesus gjennom henne. Du ser forandringen, kan du tenke. Han reiste seg opp i salen, han, og så kom tårene hans. Og det var 2 dager før bibelskolen skulle begynne. Ja. Så begynte han å gråte, og så spør Khalil sånn pent etter prekenen. Er det noen som har opplevd noe spesielt med Gud i dag? Jeg tror jeg har blitt frelst, jeg sa. Ja, da er vi heldige. Ja, vi er kjempeheldige. Ja, evangeliet er Guds kraft. Ja, må takk for at vi får lov å være med i det arbeidet. Ja, så fint, og takk for at dere kom, at vi fikk ha dere her, og dere får jo anledning senere også. Ja, vi ser så god tur videre. Takk skal du ha. Og takk for hva dere gjør og gir, både her og ikke minst da i Jordan. Nå skal vi ha musikk, og så får vi en ny gjest inn. Det er en glede å ønske deg og pastor Ole Bjørn Urne til Visjon Norge igjen. Det er så godt å ha deg her. Takk for det. For det du står i og det du virker og den tronsmann du er, så er det jo alltid så godt å kjenne backing og styrken i nettopp det. Men Ole Bjørn, hvor mange år har du egentlig vært pastor? Altså, hvis det er pastor, det har vel vært kanskje nærmere 30 år, kanskje.
25-30 år. Jeg spørs hva han mener. Jeg var jo på en måte en slags pastor på tennsentertiden også. Men, ja, det var du. Men når vi flyttet ut i Asker, så begynte vi i 90, ja. Når, var, men du plantet menighet da? Ja, det var i 90 flyttet vi, da begynte vi. Så vi lå litt rolig en stund, eller litt lav, for vi var litt sånn usikre på om vi skulle starte menighet, men så ble det jo. Ja. Slik at en del av disse folkene i det miljøet vi hadde i tennsenter, det de fulgte med, og så startet vi menigheten i Asker. Så, hvilket årsdag var det omtrent? Ja, det var vel 92 kanskje. Ja. Vi bestemte det da. 1992, ja. Ja. Så de siste 5 årene, nå er det vel Raimond, sønnen min, som har overtatt. Men jeg prøver jo å bekke han opp så godt jeg kan da. Ja, så fint da. Ja, da. Ja, det er, nå driver jeg med misjon for det meste. Det er jo det som brenner i hjertet mitt da. Ja, ja. Ja. Og så er det jo en menighetsplanter, vi skal komme mer tilbake igjen til det. Men Ole Bjørn, når det gjelder det fine bygget dere har, hva kaller dere? Er det Asker? Det er Sentermenigheten, kaller vi det bare. Menigheten, ja. Men også er det et... Ja. Konferansesenter. Ja, Asker Konferansesenter. Ja, vi ligger så flott langs veien der. Ja, da, vi... Dere har vært skikkelig flinke. Vi leier ut da til... bedrifter og sånt til konferanse der. Ja. Så da spør vi jo på litt økonomisk på den måten. Og så leier vi ut første etasje. Hele huset er jo på 3300 kvadratmeter. Wow. Så det er jo nok så stort. Ja, det er det. Og så har vi bygget et parkeringshus nå de siste årene. Det koster 10 millioner. Og det er plass til 130-140 biler. Så dere leier ut det da? Nei, det er sånn som vi bruker i forbindelse med konferansen og ellers på møtene. Sånn, når folk kommer til møtene, så trengte vi en parkeringsplass. Dere har skikkelig tro, dere. Stor tro. Ja, har tro, vet du. Ja, det har dere. Ja. Virkelig. Ja. Når har dere møter da? Det er om søndagen, klokken 11. Klokka 11? Ja. Er alle velkommen der, eller? Ja, nesten alle. Alle velkommen. Ja, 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 men det skulle du gjøre, ta en tur og besøke menigheten. Det er sant, det er sant. Hva var adressen der da? Det er Solbroveien 45, ja, Asker, i Asker. Ja, ja. Hvor ligger det? Det ligger ja, langt. Hva skulle du si? Det ligger... hvis du kjører fra Drammen, før du liksom kjører igjen, eller ser Asker, eller over broen, det er jernbanebroen, ja. Før det, så ligger det til venstre oppi bakken der. Ja. Et stort murhus. Ja, men... Der skulle det gå en søndag formiddag og oppleve Guds nærhet og godhet. Ja. Mm-hmm. Og du har jo sønnen din da, Raimond, så flott da. Egentlig hadde jeg tenkt meg at kunne jeg hatt dere begge to i kveld. Ja, ja, ja. Men det får jeg ta senere. Ja, det er en gang. Ja, fint det, at unge tar over. Mm. Jeg er jo så heldig også at jeg har en sønn som har tatt over, som vi heier på disse sønnene våre. Det er utfordrende å være pastor. Ja. Det er enormt det. Men... har du et kall, så overlever du. Ja. Det er bare det. Og har du et kall, så kommer du ikke unna. Nei, det er sant. Så når jeg hadde Per og Sølvi her i kveld, så kjente jeg så sterkt på det at det var folk noen fikk kall til misjonsmarken, men noen også har skjøvet det unna seg. Og det kan være mange ting, altså... Sølvi vitnet så på det at jeg er ikke god nok og bra nok og språk. Men vet du, det, når du, Gud kaller deg, så hjelper han deg og gir utrustning. Det er helt sikkert. Som du sier. Ja, det er helt sikkert. Men du er jo alltid vært en mann, Ole Bjørn, som har reist mye. Holdt på å si fra Kuba til New York. For når jeg snakker med deg, det har jo vært, vi har jo hatt kontakten siden 1970. Ja, så vi har jo passert 45 år da, begge to. Mer enn det, ja. Ja. Ja, da. Når du sier Kuba, vet du, vi smuglet jo bibler inn i Kuba, det var i 90 eller 91. Ja. Da var vi et team på 12 stykker. Og da fløy vi fra Mexico City til... Kuba, ja. Satt vi på flyet der, og så ville vi prøve å være nøytral, og så sitter en forretningsmann for siden av meg og prater en del, og så sier han, hva driver du på med da? Nei, jeg ville jo ikke si noe, jeg kunne ikke si at vi var pastor og skulle smugle bibler. Nei. Så jeg sa, nei, det var bare på reise og sånn.
Så plutselig sier han at du har flyvet inn før vi skal lande. Det var han der i pastor, sa han. Og jeg trodde at han var en sånn agent eller en eller annen som hadde da spionert og funnet ut at jeg var pastor. Ja. Så jeg fikk jo litt sånn svettetokt der da, og tenkte, hva skjer? Ja. Men vi kom ned på flyplassen, og da hadde vi bedt til Gud, og vi ba jo til Gud fremdeles. Alle koffertene til de andre i flyet, tro og så, det vi, i hvert fall jeg så, de ble åpnet. Ja. Vi tolv. Vi gikk igjennom uten å bli åpnet. Kan du tenke deg hvordan Gud svarer bønn? Ja, det er helt innom. Og beskytter? Ja, helt innom. Ja. Og så spør vi disse her, så vi møter da, vi hadde noen kontakter da, så vi skulle levere Bibelen. Mm. Fortalte vi dette, så sa han, ja, det er ikke uvanlig, sa han, fordi at vi har plassert engler der. Slik at engler, de lukker øynene, eller de forhindrer at de skal stoppe slik at Bibelen kommer inn i Kuba. Start. Ja, veldig start. Og så der er det hva forbønn betyr. Mm, altså hvis vi som kristne forstår betydningen av beskyttelse og hjelp, som Paulus sier, hjelp meg i deres bønner og beskyttelse og frimodighet, så hadde vi prioritert tiden vår mye annerledes på mange områder, det tror jeg. Hvordan, har du noen kontakt? Jeg hører at det er en god del åndelig liv i Kuba. Ja, så nå, men den tiden der, da var det jo vekkelses, og da hadde jo Kastrup, han hadde stengt de store kirkene, eller ville ikke de skulle starte, ha store samlinger, for det kom så mye folk. Ja. Så han sa at de kunne bare samles 10, 15 eller 20 stykker i hjemmene. Ja. Men du vet, da ble det eksplosjoner. Ja. Fordi at folk samlet seg hjemme og begynte å synge, og naboene hørte den. Ja. Så vekkelsen spredte seg i Kuba. Ja, var det helt sånn, fantastisk. Var det sånn det skjedde? Så interessant da. Ja, og det var helt enormt altså. Ja. Og kubanerne er jo veldig glade i det. Ja. Så du vet, de danser og sang, og vi hadde møte i en menighet, for da hadde de funnet ut at kanskje de kunne samles i menigheter igjen. Ja. Og da stod de utenfor og tittet inn gjennom vinden. Det var stappfullt av folk, altså. Ja. Og folk lengtet etter Gud. Så det var en sterk opplevelse. Ja. Det skjer mye. Det er jo vekkelse mange steder i verden. Europa, men jeg begynner å merke noe av spiren også i Europa. Mm. Men at vi som Guds folk må begynne å få tro og vekkes opp. Og vi lever i tider hvor Gud utgyder sin ånd. Mm. Så vi lever i nådens tid ennå. Kjell, vet du hva jeg tror? Ja. Jeg tror det at Jesus han vil komme med en kjærlighetsvekkelse. Ja. Jeg tror bruden skal gjøre seg rede nå. Hvis du ser hvordan Gud har restaurert menigheten helt fra Luthers tid, rettferdiggjørelse ved tro, helliggjørelse ved metodistene, åndsdåpet, pinsevennene, nådegavene, det apostoliske tjenestene. Nå merker vi dette her med farskjærligheten. Så jeg tror vi lever i endetiden nå. Ja. Og jeg tror at Guds kjærlighet skal fylle oss. Ja. Det skal bli en kjærlighetsvekkelse hvor verden vil se det at det ikke er bud og regler, men det er en hengivenhet til Jesus. Det blir hemmeligheten. Wow. Og jeg tror at vi skal få se at menigheten begynner å reise seg. Og ut fra det så tror jeg vi skal få erfare evangeliseringsglød. Ja. En trang og det er jo klart det. Du vet, det står det at han skal komme som en tyv om natten. Ja. Men han kom en brudgom. Mm. Han henter ikke bruden sin om natten som en tyv. Mm. Men han kommer som en tyv for de utenfor. Mm. Men for oss, vi blir i stand satt. Så jeg tror at det blir en voldsom åndsutgjørelse seg. For det at Guds menighet begynner å elske Gud av hele sitt hjerte. Og folk ute, de vil begynne å si, oi, det vil jeg ha. Ja, så godt å høre. Det blir liksom, da blir det misunnelsesevangelisering. Det er som også det. At jødene også så kommer til troen. Det er riktig, riktig, ja. Riktig, ja. Så det er, vi lever jo i veldig spennende tider. Mm. Men Ole Bjørn, du har jo vært mye i India. Det er jo en nasjon på kanskje nå 1,3 milliarder mennesker. Mm-hmm. Mm-hmm. Og hvor lenge har du jobbet der? Ja, jeg har jobbet siden jeg var sammen med deg.
Ja, du var med var første gang der. Ja, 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 du hadde konferanse der, ja. 97. Var det 97 det? Ja. Da blir han åndstøpt, han lutherske pastoren, ja, når vi hadde møtene der. Ja. Så begynte han, fikk jeg kontakt med han, og han begynte å legge opp for meg. Ja. Så da tok vi med team, og vi tok bibelskolen med oss. Og så begynte vi å jobbe, så vi har jobbet der i over 20 år. Ja, tenk det. Ja. Og det har jo vært lite eventyr. Gud har vært helt fantastisk, altså, når jeg tenker på... Jeg tror det er et stort eventyr, jeg, Ole Bjørn. Ja, ja. Når alle lederne... Kan ikke fortelle litt om dette? Du kontakter jo ledere, planter menigheter, ja, barnehjem. Mm. Det er jo så viktig at... ja, la... Vi begynte slik at vi hadde pastorseminar. Og så er det jo klart at det er mange som er interessert i Vestens pastor og sånn, slik at de kan få økonomisk støtte og så videre. Ja. Slik at vi brukte en del noen år for å prøve å finne ut de som var lengtene etter Gud, de som virkelig hadde en lengsel. Og så begynte Gud å vise oss folk, så vi kunne begynne å jobbe og trene. Mm. Og etter noen år så begynte disse her å vokse. Mm. Så begynte vi å plante for eksempel bibelskoler. Vi startet bibelskoler. Ja. Vi har også hjalp barn. Vi tok de som hadde hjerte for barna. Mm. Og så en pastor, for eksempel, som bodde i en landsby. Mm. Så var det foreldreløse barn, kanskje, i den landsbyen. En del barn som de da kunne samle, ta seg av, gi mat og undervisning, gi skolegang, og så videre og sånn. Og ikke minst kjærlighet. Ja. Og dermed så velsignet det liksom hele landsbyen. Sier du det, ja? For folk så jo det at jo, de kristne, de er glad i oss. Ja. Så det blir en slags velsignelse. Og så prøvde vi å bore etter vann, for eksempel, til hele, ja, landsbyen. Ja. Slik at vi gikk til landsby til landsby og prøvde på den måten å etablere menigheter og Guds kongerike der. Ja. Og så spredde jo dette seg bare videre. Sånn. Så Gud har vært fantastisk god. Helt fantastisk god. Det er ikke få hundre menigheter dere har plantet der? Jeg tør nesten ikke si det, for det virker jo så stort. Men de hadde en undersøkelse, og da påstod de da bare på noen år at det var 1000 menigheter. Ja. Jeg kan ikke stå inne for det, altså. Ja. Men det var helt enormt. For å bruke ungdomsspråket er jo knallsterkt. Ja, men det kommer av lydigheten, ja, og den apostoliske tjenesten du har, Ole Bjørn, mm, som har gjort, og det teamet rundt deg, og din kjære kone også. Mm, ja. Så det er så fint. Jeg tror vi skal høre litt musikk her før vi går videre. Det er så flott å høre om alle de menighetene som har blitt plantet i India, som når 10.000, 100.000 gjennom at dere har vært lydige og godt. Men du har jo også reist noe videre. Du har jo jobbet i Asia, og Nepal, er det ukjent for deg? Nei. Jeg skal dit om 14 dager. Skal det, ja? Ja. Vi har pastorseminarer der. Det var en visjon, en av medarbeiderne som vi jobbet sammen med, han døde i jordskjelvet. Mm. Han var en sterk leder. Han hadde fått en visjon om 777, ja, og startet 777 menigheter i Nepal. Oi. Og vi begynte treningskurs sammen med han, men han døde i jordskjelvet. Men jeg kan fortelle en liten sånn episode. Han ene som... lå for siden av han under betongmassene. Mm, ja. Han fortalte meg etter jeg var på sykehus, han hadde amputert en arm, men heller så overlevde han. Han fortalte at jeg lå sammen med han, og han sa til meg at bare slapp av, de kommer til å hjelpe oss. De kommer til å berge oss. Men etter en stund så sier han at du... Nå begynner jeg å bli kald, så nå reiser jeg. Nå reiser jeg hjem. Ja. Men husk visjonen. Ja, kan du tenke deg.
Och så säger han här, gutten här, han var nog så ung evangelist, han säger det att och jag sa till Jesus, kanske jag får lov att resa samman med han. Ja. Men jag blev bort, jag svimte av och ett eller annat skedde, jag blev bort i alla fall. Men jag vaknade här på sjukhuset. Ja. Så han sa, husk vision 777. Så vi har prövat då med någon av hans medarbetare och jobba med den tanken. Det har varit lite vanskligt för när en ledare, sån stark ledare blir borta, så blir ledaren, evangelisten eller de blir lite frustrerade. Ja. Så vi har drevet en liten stund och prövat att få igång nu. Vi har haft flera kurs, 3 månaderskurser, ja, och vi tränar ungdomar till att gå till nya städer. Mm. Så nu börjar det att etablera sig nog så bra igen. Så nu ska vi ha en pastorseminar och då blir det 70 stycken plus träningskurser, så vi blir 100 stycken, ja, inte mer än det. Nej. Så tränar vi det och prövar att inspirera det till att gå till nya landsbyar. Mm. Det förkynner vi igen. För du vet, Bibeln säger det att evangeliet ska förkynnas för alla folkeslag, tungar, stammar och ett, så ska Jesus komma igen. Jag tror att alla nationer är nått med evangeliet i mesteparten idag, tror jag. Nationer på grund av genom tv och så vidare. Och så vidare. Så nationer tror jag är nådd. Mm. Men jag tror nog den kärlighetsväckelsen som ska komma, det vill också tända menigheten till att evangelisera. Och då tror jag vi ännu mer ska få lov att se att vi ska gå till stammen folkene, till alle tunge mål, forskjellige tunge mål, og ettene. Og når det er gjort, så skal Jesus komme igjen. Ja. Da skal vi oppfylle Guds profetord. Ja. Og i India er det for eksempel en 1600 tunge målspråk. Ja. 1600. 100. I Nepal er det 100. Ja. Så bara tänk dig, de nation, de folken ska nås med evangeliet. Ja. Så jag tror, så jag känner att vi är med på en liten, bara lite grann, ja, i Nepal nu, att inspirera folk att gå till nya städer, ja, för att Jesus ska komma tillbaka. Ja, men det är så bra. Han säger ju, mig har gett all makt i himmel och på jord. Gå därför ut och gör alla folkeslag och nationer till discipler. Ja. Så vi har en enorm möjlighet nå till att virke missionsglöd. Ja, det både inåt och utåt. Hur många kristna tror du det är i Nepal nu? Alltså nu har det ju varit en slags växel, men nu blir det strömmat in igen, så nu är det vanskligt för oss att ha för exempel öppna friluftsmöten. Det tror jag är väldigt vanskligt. Det är det, ja. Så ja, så vi måste hålla oss in i kyrkan och sånt. Men de regnar med kanske en 7-8% kanske. Utan att vara helt sån. Det är hur många människor bor det där? Det bor 30 miljoner. Bor det så många människor där? Ja. Det har ju varit helt lukket för. Men nu kommer det upp för mig i 1970-åra. Mm-hmm. Då vi mötte varandra och så var det en missionär som heter Bergsaker. Ja. Mm-hmm. Han jobbade i Nepal och då var det nästan ingen kristne där. Nej. För det att det har varit mest en av de mest lukkade landen. Ja, det har hört det. Ja, Bhutan också är ju helt lukket. Är det det? Ja. Ja. Vi har ju varit lite inne där och trött, ja, oss lite. Ja. Ja, men kärligheten, vet du, den tränger på, den kan se vanskeligheterna, men det är en som är större. Ja, det är sant. Så nu ska du resa om 14 dagars tid igen, ja. Ja, då reser vi, då startar vi med, alltså det är 3 månaders träningskurs. Ja. Det startar lite grann för. Och så är de samman med oss i pastorsteamet eller pastorsseminariet. Mm. Och så efterpå så är jag lite grann och undervisar med de igen. Mm. Och så är det 3 månaderskurs. Så är det infödda då som vi har jobbat med i många år nu som tar kurser vidare. Och det som är det spännande, det är det att nu har vi prövat att knyta mer pastorer och bibelskolestudenterna samman. Ja. Slik att de ska pröva hjälpa varandra, för det är att unge mennesker, det er ikke alltid så lett. Slik at pastor bekker de opp, og så kanskje de kan gå sammen til nye landsbyer. Det er i hvert fall målet vårt da. Når du snakker nå, Ole Bjørn, så kommer det for meg, altså når vi var sammen en god del i 70-årene, for da jeg var pastor i Oslo, så var det, du hadde, det var det noe som brant i hjertet ditt, det var jo mange ting, men en av de, å gjøre disipler. Mm-hmm. Ja. Og nå er det jo midt oppi dette. Och få göra discipler och träna dem och pastorer och föra evangeliet ut. Mm. Så du är ju mitt i smörjöet du också då? Ja, sån
passelig. vi er jo topprivilegert som får lov til å forkynne evangeliet, gode nyheter. Ja, det er sant, det er og til de som aldri har hørt før, og Guds kjærlighet. Det er, jeg er veldig takknemlig til Gud. Utrolig takknemlig til Gud, at Gud har bevart hjertet mitt. Ja. At jeg kjenner brann i hjertet mitt. Ja, at jeg har tro på fremtiden. Jeg merker det på noen mann. Halleluja, at det brenner. Og det innlegget du hadde liksom dette med Guds kjærlighet også. Jeg reiser til Karmøya i morgen, ja. Og så skal jeg undervise fra Høysangen. Og så det bare kom for meg. Menighetens Guds kjærlighets ansikt. Eller menigheten... Nei, menigheten Guds skjønnhetsstudio. Ja, menighetens Guds skjønnhetsstudio. Vet du, jeg har hørt det mye preg fra Høysangen, vet du. I Philadelphia, Oslo. Der frekte du mye om Høysangen. Ja. Så det at de på Haugalandet er velkommen til Troens Ord i morgen. Det kan vi jo annonsere i det møtet. Det er vel klokken 7 vi møtes i morgen. Men Ole Bjørn, du har jo et vidt spenn i disse tingene. Du har jo vært i Kina. Der er vel kanskje den sterkeste vekkelsen vi har i vår tid, som kontinuerlig har vært i 10 år etter 10 år, tross. Forfølgelse er nesten en oppvåkning for de kristne. Du ser jo her i Norge. Ja. Der blir det... Når vi har alt, så har ikke vi behov for Gud. Men, nei, det, du ser jo Midtøsten overalt, der det er forfølgelse. Der er folk brennende. Der er det enten eller. Det er liv eller død. Når du sier det, det er en mann i Syria som Gud har brukt noe veldig. Og han har jo fostret folk rundt seg, men mange av medarbeiderne som har lidd martyrdøden også. Men du kan jo tenke deg, jeg har hørt noe som jeg aldri har hørt før. Han sendte vel en av evangelistene ned til et sted, en dame, sammen med et team på 70 som ba til Gud. Og det som da skjedde, det er at de møtte da et sted hvor det var 30 som var døde. Vet du, de dreper jo folk. Og så sier Gud til denne dame at du skal vekke opp den der første der. Kan jeg det da? Ja da, så ba for den første, og 2, 3, 4, 5, 10 dro opp og reiste seg. Helt utrolig. Ikke sant? Det var også 20, det var 10 igjen, men det er... Altså, jeg har ikke hørt maken. Nei, nei. Men evangeliet som vi begynte med i dag er Guds kraft til frelse til både ånd, sjel og legeme. Men vi lever i sånne spennende tider at vi forstår det ikke. Jeg tror det at også her i Skandinavia og Europa skal vi oppleve det. Jeg tror det er på vei til å bryte gjennom kjell. Jeg tror på det, altså. Jeg tror på det, altså. Ja. Hvordan opplevde du det i Kina? For nei, du var jo smugler. Du har ikke blitt arrestert, liksom meg. Du er frimann, du. Jeg ble stoppet. Jeg ble stoppet på 12 en gang. Den andre gangen så gikk jeg rett igjennom. Ja. Men da ble jeg stoppet fordi at vi gikk fra Khabarovsk eller Vladivostok. Vi fløy helt til, mot Nordkorea da. Ja. Så gikk vi inn over grensen da, til Kina. Og du vet, når de så at det var norsk pass, så med en gang forstod de hva skjer her. Mm. Så vi ble tatt inn på tollstasjonen der, og en kom og kjeftet og så videre og sånn. Men det som var det spennende, men han kunne ikke noe engelsk, så han fikk en dame til å komme og skulle være tolk. Mm. Men det som var det interessante, det var det at de tok jo opp alle traktatene og bøkene, bibelene og sånt. Mm. Alle tollerne, så alle satt og leste, vet du. Ja. så vi evangeliserte jo alle tollerne vi der. Ja, ja, klart det. Så kommer hun og sier hun at... tolker hun da, og jeg bare sier det, ja, hvorfor kommer dere med disse bøkene og Bibelen? Og så sier, nei, vi vil bare gi dere en bok, vi synes det er bra, sa vi, og vil gjerne, vi selger jo ingenting, du kan bare få alt sammen hvis du vil. Og, ja. Så roet han seg ned litt, så sa han bare det at, ja, la de gå, sa han, men tøm alle veggene. Så prater jeg litt med hun damen, så sier jeg, tror du på Jesus, sa jeg? Vi er kommunister, sa hun. Så slo det meg en tanke. Har du lest Bibelen, sa jeg? Ja, så. Har du lest Bibelen? Ja. Likte du den? Ja, så. Så var en hemmelig kristen. Aha. Og vet du hva de gjorde? De tok to av veggene. Ja. Og så tømte de det ikke, men de bare kjøv de bort til sides. Ja. Og så bærte de det ut for oss. Så tollerne bærte to av veggene våre
med fulla biblar och traktater in i Kina. Ja, väldigt bra. Ja, så bra. Nu må vi höra lite grann musik och så ska vi har ju så mycket vi skulle egentligen snacka om, men så ska vi också be för syke och jag tror när jag reiser upp här så får du ju någon kunskap för också. Så lite musik och så ska vi gå till den sista sekvensen. Jag startade ett program idag från Rombrevet 1:16. Jag skammer mig inte vid evangeliet, för det är Guds kraft till frälse för var den som tror. Jag är så glad för att vi kunde ha haft detta program ikväll och nå dig också så du kan få lov att ta en avgörelse och invitera Jesus in i livet ditt. Den helige ånd är där, du är akkurat nu. Det är ju slik att lufta, kan du inte se, men det är luft där, eller så hade du ju dö. Like sikkert så är den helige ånd där. Och det du ska göra det är att öppna hjärtat ditt. Och du som har varit frafallen och en hemlig kristen, så är detta det att du kan få ta emot Guds nåde. Alla står det. Alla som tog emot ham. Alla som tog emot ham. Tänk att det gällt alla. Gav han rätt. Han ger dig rätt ikväll. Till att bli det största i livet, Guds barn. Han ger dig rätt till att bli Guds barn. Och jag kan kalla Gud, universets herre, min pappa. Och det kan du också. Så nu ska vi be med dig. Och så kan du be efter. Och du som känner dig lite slöv och tillbaka, bli med. Och så ska du få lov till att uppleva det att Guds ånd är där och hjälper dig och fyller dig med den helige ånd akkurat nu. Jag upplevde det med tur upp med en ung jente som jag hilste på. Vi var inom Nordlinne Burger King var det. Och tog emot och fick uppleva Guds nåd och Guds godhet. Nu ska vi be sammen. Kan du be etter meg? Jesus, jeg takker deg. Jesus, jeg takker deg. Jeg tror på deg. Jeg tror på deg. At du døde på korset for meg. At du døde på korset for meg. Jeg inviterer deg nå. Jeg inviterer deg nå. Inn i mitt liv. Inn i mitt liv. Og Bibelen sier. Og Bibelen sier. Når jeg tar imot deg. Når jeg tar imot deg. Er jeg Guds barn. Er jeg Guds barn. Da er jeg Guds barn. Da er jeg Guds barn. Takk for du har tilgitt meg mine synder. Tack för du har tillgitt mig mina synder och att jag kan få lov till att tro och att jag kan få lov till att tro och jag bekänner och jag bekänner jag är ditt barn. Jag är ditt barn. Jag är Guds barn. Jag är Guds barn. För Bibeln säger så. För Bibeln säger så. Amen. Amen. Vad är du nu? Vad är du nu? Ja. Guds barn. Ja, bin och tack för det. Ja, är det så enkelt då, säger du? Han har ropt, det är fullbrakt. Vi kan inte göra något, vi kan ta emot. Och så ska du börja och läsa Bibeln och gå med Gud. Alla som tog emot han. Och så Ole Bjørn, då, så är han ju doktor också. Han är intresserad i oss. I både ånd, sel och legeme. Ja. Ja. Och akkurat som frälsen är färdig, så är helbredelsen färdig också. Och det verkar mycket vanskligare för oss, för vi vet ju alla gott vad sjukdom är. Jag vet gott vad sjukdom är och du har ju känt det lite du också. Ja, ja. Men vi kan inte förkynna våra erfarenheter. Bibeln är rättesnoren. Jesus säger det klart och tydligt. Och hela Bibeln är full av löften om helbredelse. Ja. Men det är viktigt för oss att inte vi pressa varandra eller att vi må liksom pröva och få det till, för Jesus har gjort allt för oss. Ja. Jag säger till Jesus att jag blev helbredd för 2000 år sedan. Ja. Jag har ting i kroppen som ändå inte blivit kommit ut. Nej. Men jag tror på dig Jesus. Jag har tillit till dig och jag vilar i din nåde. Jag vilar i din godhet, jag vilar i din tro och jag bekänner för makt och myndighet ved dine sår. Fick jag legedom för 2000 år sedan. Och hela världen fick legedom för 2000 år sedan. Men det är så viktigt att vi tör att vila i det och tör att tro det. Ja. Så vill Guds kraft komma och sätta oss fri. Ja. För det Jesus är helbredare, det är inte du och mig. Det är ingen människa som kan helbreda. Vi har kanske nådegaver och salvelse över oss. Ja. Men det är Jesus som har gjort det. Det är han som sätter plagde i frihet. Bara han. Ja. Och därför säger han, frykt icke, för jag är med dig. Se dig ikke engstelig om,
for jeg din Gud, og i kveld så styrker jeg deg og hjelper deg og holder deg oppe med min rettferds høyre hånd. Og jeg kjente det at du har hatt ischias i det høyre benet ditt, og det benet har blitt svakere. Og nå i kveld så skal vi be at Jesus kommer der. Du kan legge hånden på der, at han styrker det høyre benet ditt, så det gir kraft og styrke. I Jesu navn, ta imot helbredelse. Og du som også har vært plaget av betennelse, mye betennelse i øynene dine, og det har kommet og gått, men det er vanskelig. I Jesu navn, ta imot helbredelse. Og opplev det at han får løse deg i Jesu navn. Han er en god øyenlege, Ole Bjørn. Det er helt sikkert han er. Ja, det er sant. Han er det. Og vi kan få lov til å... Og det samme også, dette, det som skaper mye frykt i livet ditt, dette med det presset rundt brystet som du har. Og enkelte ganger hva er det som er galt? Legg hånden der nå. La din kjærlighet, Jesus, gå inn der og ta vekk dette trykket og denne frykten også. At vi kan få lov til å ta imot din kjærlige nåde og helbredelse i Jesu navn. Amen. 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 Jeg kjenner at jeg har så lyst til å velsigne deg slik at du kan ta imot Guds kjærlighet og Guds godhet i kveld. Ja. Også må bare nevne at det en med nakkesmerter du har hatt en god stund, og det har plaget deg mye. Men i dag så skal Guds kjærlighet komme over livet ditt. Du skal merke det at du skal slippe å stresse og bli anfektet. Det er Guds godhet, det er Guds nåde. Alt er basert på Guds nåde og Guds godhet. Så nå har jeg lyst til å velsigne deg. Ta imot Guds velsignelse og Guds kjærlighet og Guds godhet i livet ditt. Ja. Herre, la den kraften som er disponibel til oss troende, den kraften som reiste Jesus opp fra de døde, la den komme over folk som lytter til budskapet nå. La din kraft komme, og Helligånd, leg, frels, sett plage i frihet. La mennesker som har fryktet, la det gå i Jesu navn. Ja. Jeg velsigner de i Jesu Kristi navn. Ja. Amen. Ja, det var godt. Og også du som plages av lungebetennelse, Herren rører ved deg nå. Og nå skal vi gå til avslutning av dette programmet. Jeg vil bare si, Herren velsigne deg. Og Herren bevare deg. Amen. Og Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Og Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred, glede, frimodighet og frelsesfryd. Og det vil vi slutte programmet vårt i kveld. Takk for du så på, og alt godt til deg.